katolsk-luthersk samtalegruppe har besøkt Roma de siste dagene. Et av høydepunktene var en messe ledet av Hans Hellighet Pave Frans. Katolsk.no har fulgt besøket. Vakre prosesjoner danner opptakten til messen som samler tusener av mennesker på Petersplassen. Vi er i hjertet av den katolske kirke, men på hedersplass, på ærestribunen, finner vi Oslos lutherske biskop. Hva gjør den norske kirke på Petersplassen? Oslo biskop har den ære å være med i katolsk-luthersk samtalegruppe. Og denne gruppa er nå i Roma i tre dager. Så den består jo da av den lutherske biskopen i Oslo og den romersk-katolske biskopen i Oslo. Og en delegasjon fra begge kirker. Rammen for seremonien i Vatikanet er pavens gjenåpning av synoden, den store bispekonferansen som pågår i den katolske kirke. Dette er en del av en stor kristen fortelling, sier pave Frans. I sogni, l'esperanza di un grande popolo, sorelle, fratelli sparsi in ogni parte del mondo, animati dalla nostra stessa fede. Mostri dallo stesso desiderio di santità affinché con loro e per loro cerchiamo di comprendere quale via percorrere per giungere là dove lui ci vuole portare. Katolsk-luthersk samtalegruppe arbeider for å styrke samholdet mellom de ulike kristne kirkene. Og de katolske utsendingene i Roma ledes av pater Torbjørn Holt, nyutnevnt sekretær for Oslo katolske bispedømmes økumeniske kommisjon. Denne gruppen har eksistert i rundt 30 år, og den har hele tiden vært ledet av den lutherske og katolske biskopen av Oslo. Og sånn cirka hvert 4-5 år så har gruppen vært en tur i Roma. Og tanken her er jo å besøke de viktige katolske institusjonene, men også besøke noe av de lutherske kirkene i Roma. Så vi er her nå i den forbindelse. Kan du si litt mer om hva dere får ut av et sånt besøk? Vi blir oppdatert på viktige ting som skjer innenfor økumenikken i den internasjonale kirke, og vi knytter nye kontakter, og det er også viktig for at gruppen skal bli kjent med hverandre. Hva er egentlig økumenikk, bortsett fra vennskap? Økumenikk er å prøve å overkomme splittelsene i kristenheten. Og det er noe av det mest alvorlige som har skjedd, at kirken er splittet, og dette har opp gjennom historien ført til vold og kriger, og gjør det fortsatt. Og derfor er det en av kirkens primære oppgaver å prøve å overkomme disse splittelsene. Verdens mektigste kirkeleder sender sitt budskap fra Petersplassen, og Oslos lutherske biskop slår fast at de to kirkene har svært mange verdier til felles. Nemlig at vi har både kloden til låns, og at vi tror. Og det å da vise oss sammen og stå sammen i en verden som ofte lager oss og de. De er sånn og de er sånn. Det har vi, det vil jeg si, det vet jeg at biskop Bernt også vil si. At vi viser sammen og står sammen, det betyr også at vi gjensidig anerkjenner både våre tradisjoner og den måten vi praktiserer vår tro på. Hva er de største utfordringene i det økumeniske arbeidet fremover? Altså, disse utfordringene er jo at vi kanskje ikke husker om hva vi faktisk har blitt enige om. At vi anerkjenner hverandres dåp. Og at vi kommer alle fra Jesus Kristus, som ble sendt for å fremme fred og gjensidig forståelse. Det kan vi aldri ta for gitt. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.